Det var forutbestemt, tenkte Mali. Ingenting hadde kunnet stoppe det. Hun følte at hun ble sugd mot mannen som satt på huk foran henne, uten krefter til å stå imot. Ikke ville hun det heller. Akkurat der og da var det bare én klar tanke i hodet hennes. Jo, var kommet tilbake. Det var ikke ham, hun visste det et sted langt bak i hodet. Likevel betydde det ikke noe, for henne var han jo akkurat nå. Da han la hendene om ansiktet hennes, sukket hun stille. Hun sank og sank inn i de vakre, gullspettede øynene hans, druknet i dem. Munnen hans lukket seg om hennes, og hun slo armene om halsen hans. Hvordan klærne kom av henne, kunne hun siden aldri huske. Hun skalv litt da den kjølige høstkvelden strøk over den nakne kroppen hennes. Brystvortene strammet seg så det verket. Det skyldtes ikke bare kulden, men også den heftige atroen som fikk henne til å gispe.